På min side får jeg oversikt over lånet mitt hos Oppfinans. Jeg logger meg på med BankID eller BankID på mobil. Her ligger all informasjon om lånet mitt. Det er også enkelt å søke om tilleggslån. Mye av informasjonen om meg er allerede fylt ut, så her er det bare å dobbeltsjekke og fylle ut noen få felter før søknaden er ferdig. Om du ikke har forsikret lånet ditt, kan du gjøre det her. Opplever du at regningene hoper seg opp, kan du enkelt søke om en betalingsfri måned her. Så enkelt er det å få oversikt over lånet ditt hos Oppfinans.